Gratulerer. Kan du telle til 10, Bjarte Norsheim? Det kan jeg. Og nå kan du gjøre det også. Det blir 10 på rad. Det er søren ikke ofte. Nei, det er utrolig prestasjon. Så vi er fornøyd med det. Sitter langt inn i dag da. Kommer helt på slutten der. Stange og kanskje et forventet kampbilde. Ja, vi var godt forberedt på det. Men det er vanskelig. Vi skaper noe store før vi skårer da. Så vi føler vi kan sette. Men det at vi ikke gir opp og maler, da er det herlig å vinne disse kampene. Og så har dere jo i dag så kom Sondre Langås inn fra start. Kan du gi noen ord om han og det han har tilført laget og troppen? Ja, jeg synes han kom inn uredd og sklei rett inn i laget og gjorde en meget god kamp, synes jeg, og fikk vise sine ferdigheter med farten. Han var god med ball, og så ser du at han er tøff i begge bokser, så han kunne jo også skåret i dag. Så det var en meget solid debut. Og i dag, kan man ikke så feil, men i dag fikk man kanskje se den der femåren bak, eller treåren bak igjen. Vilja Vevatnet kom inn, men er det midtbanen han kom inn som? Han kom inn som spiss. Han skulle ligge og vage mellom Salve og Nick, så Viljar er faktisk jækla god i offensiv boks, så vi var desperat etter å få en scoring. Så flyttet man bakover når vi fikk den da, så det var alle mann i angrep der, så heldigvis så gikk det veien. Og så er det jo et sånn paradoks når Stabæk driver og bruker mye tid på alt, og så får jo med et mål, og da har de plutselig tida på sin side. Hva synes du om det? Ja, det er jo en del av spillet, så det må du bruke lite energi på å håpe at dommeren henter det inn med å legge til den tiden som trengs. Så må vi bare lære å spille ut disse kampene, så vi har fullstendig kontroll. Vi lager en del frispark på slutten der de får sjanse til på en måte flytte mye folk frem, og så synes jeg vi setter litt for lave forsvarslinjer for å forsvare de dødballene, men vi hadde full kontroll, så det var herlig. Og nå er det 2 uker til neste kamp. Blir det noe fri for guttene, eller noen opplegg, eller er det fullt kjør med trening hele veien? Vi skal i hvert fall bruke muligheten til å trene hardt så lenge det er 14 dager til neste kamp. Men vi vil også gi det en frihelg til lørdag og søndag nå. Og ellers trene hardt så vi opprettholder den formen vi har. Ja, og den formen, altså, det er jo gjerne sånn at når man er i den flyten, så vil man jo gjerne bare spille en ny kamp hele veien. Hvordan er det for dere? Ja, det vil vi jo. Så dessverre så har vi ikke den muligheten. Så da får vi heller bruke det til å trene hardt og forberede oss på en utrolig spennende vikinghøst. Så er det jo en nervepirrende tid utenfor banen med overgangsvinduet. Hvordan er det å vite at det er 2 uker til, men da er faktisk troppen satt utåret? Ja, det skal bli deilig å komme til den datoen også. Så får vi se hvordan vi ser ut, om vi har beholdt alle og forsterket oss med 1-2 nye inn, eller om noen forsvinner og vi må erstatte de. Så det er spennende vikingtid på den fronten også. Og du smiler, så det virker som om det er gode ting i vente, eller? Nei, men det vet vi jo ikke. Men det er jo en viktig del av fotballen, og spesielt når du både skal drifte en klubb og klare å holde deg i toppen. Så det er spennende tider, og vi har utrolig mange gode fotballspillere. Bare til slutt, er det noen gamle kjenninger som er aktuelle, eller som folk vil kjenne til, som dere kikker på? Ja, det må du spørre Nevi om, men det er i hvert fall, vi ser på gode fotballspillere. Det håper jeg jo virkelig. Ja. Så gratulerer med 10 på rad, Bjarte Norsheim, og nyt frihelgen selv. Tusen takk.